President, det er Høie som har vist til anbudsreglene. Det er Høie som har opptrådt som Babcocks forretningsadvokat og snakket om brudd på anskaffelsesloven. Mens det han burde bry seg om, det er jo lovbruddet på innbyggernes lovfestet rett til akutt helsehjelp på grunn av krisen vi nå har i luftambulansetjenesten. Så har statsråden altså full tiltro til at Babcock vil drive tjenesten på en god måte når de tar over 1. juli neste år. Men et selskap som enda ikke er et opprettet og godkjent norsk flyselskap, hvordan kan de være i rute når de ikke har folk, hangarer, flymaskiner, godkjente piloter eller etablerte relasjoner med helsevesenet? Og kan vi få et svar på, er Babcock etablert som et godkjent flyselskap i Norge i dag? Og hvor mange piloter har selskapet som skal ta over baser, ifølge ministeren, allerede over sommeren? Hvor mange piloter har de ansatt per i dag? Statsråd Høie. President, det kan godt fremstå for representanten at jeg er dette selskapets forretningsmessige talsperson, men det er jeg ikke. Derfor så tror jeg at representanten bør stille de spørsmålene til selskapet, og ikke til meg. Det som er helt klart, det er at de i dag bidrar til å avlaste seg ved å stille fly og mannskap til disposisjon. Alle de planene som eksisterer viser også at de er i rute for å kunne overta 1. juli, og det er ingen grunn til å tvile på det. De har også varslet at de vil være, kunne være i stand til å overta en av basene i løpet av 3 måneders tid, og det er jo et av de tiltakene som vi har kan sette inn hvis Lufttransport AS har problemer med å oppfylle sin kontrakt. Så er det jo sånn at mitt hovedengasjement i denne saken handler om nettopp tryggheten til befolkningen. Det er jo derfor de tiltakene er satt inn som har gitt resultater på det området.